Vinteren er altså blitt høysesong for reiselivet i Lofoten. Flere overnattingsplasser mellom fulle rorbuer i store deler av vintermånedene. Og det er utlendingene som øker mest. Belgiske turister er klare for en ny dag med vinteropplevelser i Lofoten. Very nice. We love it. I prefer to come to Norway in the winter time. Nå venter fuglesafari. Men å oppleve Lofoten vinterstid er belgierne ikke alene om. Northern night trip. Det er mye folk hver dag. Sånn det skal være. Han har grunn til å være glad. For rorbuanlegget i Svolvær opplever den beste vinteren noensinne. Tida da mesteparten av rorbuene sto tomme vinterstid er forbi. I februar og mars i år er belegget her rekordhøyt på 90%. Takket være utlendinger. Belgia, Nederland, Storbritannia, Tyskland, til en viss grad Italia. I fjor var første året der utenlandske turister var større andel enn norske turister. Nordnorsk vinter selger. I destinasjonen Lofoten viser tallet at 60% flere utlendinger overnatta i Lofoten i januar sammenlignet med samme måned i fjor. Nei, da er man så glad! Og reiselivet forklarer økninga med god markedsføring, men også. Samtidig så har vi en gunstig valutasituasjon i Norge nå, i forhold til at det er rimeligere for utlendinger å komme til Norge. Samtidig så ser vi jo også at det er mye uroligheter ute i den store verden, og Norge er på en måte en veldig trygg havn. For meg, Norge er alltid related to cold and to the snow, to nice sceneries. That's why I prefer it in the winter time. Dorte Eide, du forsker på reiseliv, og hva er det som har skjedd her? Det som vi ser i Lofoten, og egentlig flere steder opp gjennom den nordnorske kyst spesielt, er et langsiktig arbeid hvor det er mange som har jobbet. I Lofoten så har man helt siden kanskje i rundt midten av 90-tallet begynt å jobbe med å få gode produkter og få opp flere bedrifter som tilbyr attraktive produkter. Så det vil si at dette er en sånn gradvis forståelse som har vokst frem av at vinteren også kan være lønnsom? Ja, altså en ting er det lokale og regionale arbeidet som er gjort gjennom bedrifter, gjennom destinasjonsselskap, nettverksarbeid. Det har vært veldig viktig for å gradvis bygge opp attraktive produkter og bedrifter. Det andre som har vært utrolig viktig er egentlig hvordan folk har kommet utenifra, som har hatt et annet blikk, som har egentlig lært oss som bor i Nord-Norge til å se på vinter på en helt ny måte. Der man før kanskje bare så problemer og at det var mørkt og svart, så har vi gjennom de andres blikk lært å se at det faktisk kan finnes noen skjulte perler der som vi kan utvikle til attraktiv næringsvirksomhet. Nå nevner jo du Nord-Norge, og vi har sett det her fra Lofoten, så det her det gjelder flere plasser. Lofoten er nok det merkenavnet som har vært mest kjent, altså man jobber veldig lenge, langsiktig. Men vi har fått en stor oppblomstring langs hele kysten, delvis fordi at Hurtigruten har jobbet langsiktig nå med Hunting the Light, med å jobbe oppe med å få flere turister på Hurtigruten og aktiviteter på land. Samtidig så har vi også sett at vi har hatt media som har vært til stede. Internasjonal TV-program for eksempel om nordlys, om aktiviteter du kan gjøre på vinterstid. Har fristet mange nye turister til å oppdage Lofoten, men også oppdage Nord-Norge som et attraktivt reisemål. Fordi at det faktisk er mye spennende som man kan gjøre der. Ikke sant? Nord-Norge er spennende. Du, takk for at du kom til oss i studio.